hele landet. Hvor er alle helt og her? For å være helt ærlig, nå vet jeg ikke hvordan det er med dere, men jeg vet jo ikke helt egentlig hvorfor vi må møtes, egentlig. For vi kjenner jo egentlig ikke hverandre noe særlig, men det ser jo ut som så vakre mennesker, og det er veldig flott. Og det svarer, men jeg kjenner jo deg, Jarl. Nei, jeg heter Jan. Jo, du heter Jarl Eggum. Og det som jeg husker aller best av visene er jo den du skrev, den vinterfugl i sommernatt. Jeg tror nok kanskje du blander meg med Halvdan. Nei, den var det du som skrev, Jarl. Nå er det vel slik at vi skal synge hverandres låter og viser, men siden jeg ikke vet hvem dere er, så har jeg valgt å tolke meg selv. Og jeg har jo vært på tonnevis av slikt før, så bare bli sittende, så dette fikser jeg. Jeg kan starte dette her. Dette kan jeg. Mitt lille land, et lite sted, en håndfull fredslengt, ut blant vidder og fjord. Mitt lille land, der høye fjell står plantet mellom hus og mennesker og ord. Der stillhet og drømmen gror. Innerst i sjelen stiger det hver kveld. En blank og gyllen stive land, det som en gang var et hjem. Tusen hjertelig takk. Det var så mye. Ettersom at jeg har en litt distinktiv stemme, så kan jeg liksom ikke synge hva som helst. Derfor så har jeg altså nå, ifølge e-post fra TV-kanalen, valgt å tolke en låt av Morten Abel. Burde vi ikke vente til han kommer? Try to forget. There's two loops in my head. Nei. Det er ikke sånn. Bare gå ned, så skal jeg kan vise. Jeg kan vise på det. Sånn sted det skal være. Who's that? I'm collecting butterflies with every color, every size. But my collection isn't big. I'm thinking about selling it to someone insane, to someone without a brain. Your tulips in my head, I try to forget. Your tulips in my head, I try to forget. Da stikker jeg med. Det var ja, alt for i dag. Og da, men jeg håper virkelig at vi ikke ses enn neste uke. Rykte forteller at du elsker meg. En venn har hørt det fra sin bror. På kanal Valen neste gang. I'm Ozzy Osbourne. And I'm Ozzy Osbourne. No, you're fucking a fool. Dette ser ikke bra ut.
High five. Fluffers and everything. Everything. Yeah. Fluffers. Yeah, well, who wrote that in the script? Sorry about that. No, I hope at all of them health, healthy in. Nothing really matters to me. That sounds lovely.